Du sier altså at det er Kristelig Folkeparti og Senterpartiet som har stått på stedet der de alltid har stått. Da må det være Høyre som har beveget seg til Høyre da, Jan P. Syse. Vi har prøvd å følge den linjen som Willoch-regjeringen la opp til. Men det var meget beklagelig at den regjeringen ikke fikk fortsette. Men man må jo søke å legge sten på sten for å komme tilbake igjen. Fordi det har vært en utvikling i Norge gjennom denne perioden som gjør det nødvendig at vi prøver å komme i posisjon igjen. Vi har fra Høyres side hele tiden understreket at vi må få til en kursendring i forhold til den linje den sittende regjering har fulgt. Og det blir også hovedelementet i tiden fremover. Jo, men altså, det var dette med hvem som hadde beveget seg i første omgang da. De to tidligere samarbeidspartnerne dine, eller kanskje fremtidig også, for alt vi vet, sier jo at de har stått stille. Men samtidig sier de at det har blitt større avstand. Da må det jo være dere som har beveget dere da. Jeg tror i grunnen ikke det blir noen interessant diskusjon hvis vi skal prøve med linjalen og centimetermålet og finne ut slike bevegelser. Alt det som er viktig i dagens situasjon, det er å søke å se fremover. Vi har et valg om snaue 3 måneder. Nå får vi begynne å se på hvilke retningslinjer har vi å gå efter. Hvordan er situasjonen her i landet nå, efter at vi har hatt den sittende regjering her i 3 år? Det er det spørsmålet som velgerne står overfor, og det også denne debatten burde konsentrere seg om. For nå er vi i store problemer som kaller på at det blir en bred plattform for å få lagt om kursen. Vi kan jo bare se som indikasjon det vi har av utviklingen i arbeidsledigheten, hvordan vårt næringsliv har problemer, hvordan folk flest i dag føler i hverdagen at situasjonen er blitt mye vanskeligere. Vi skal komme tilbake til det, Syse, men vi skal bare gjøre unna denne første runden.